Der er den fin, og den er fin. Oi, den er fin! Og den er skikkelig fin! Åhåhåhå! Ja, da er jeg på plass i Frafjord igjen. Og nå er vi kommet, og der sitter den med en gang. Første kast det, ja. Nå er vi kommet til 21. juni. Lørdag 21. juni. Og dette er nok... Oi! Hekken! Han hoppet rett opp i vinduet, tror jeg. Det er en større fisk enn jeg trodde det var. Kanskje. Men vi er nå kommet til lørdag 21. juni, ja. Og dette, det er en fin fisk. Det er nok sannsynligvis siste turen i båten for min del i år. I vårsesongen. Se den. Feit og flott. Nydelig fisk. Den blødde, så den får bli mat uansett. Oi, der var det noe etter. Han var helt vild, den der. Han var ikke veldig stor, men han... Ikke bitteliten heller. Han er over minstemål. Han ser ut som en feit og fin plugg. Der er du løs. Du skal få gå. Nydelig, feit og fin frafjordørret. Storfisken rekker jo ofte ikke å bite fordi at en eller annen småtass biter på. Der var han på en småtass igjen. Der var ikke en annen småtass. Men uti her kan det godt stå stor fisk også. Det er bare at de rekker jo ikke å ta. Før disse her tar. Det er plagsomt. Det er skikkelig plagsomt. Rett og slett. Disse her vil vi jo ikke ha. Oi! Der vaker det en. Den så svær ut. Det er rett foran den steinen der, som er altså en veldig god strømspott rett der. Og der vaker det et eller annet, den så svær ut. Og så begynner jeg å kløne med kastet, fordi snøret henger i et eller annet. Men her var det et eller annet som vaket. Som ikke ville ha flua mi. Der var den. Ja, der var den. Der var den. Han var først oppe en gang. Og snuste, og så snudde han, og så kom han tilbake igjen og tok den. Det var nok den som vaka. Det tror jeg det er den sizen der jeg trodde det var. Så det var en slank fisk. Som var egentlig ganske død. Og så er jeg mer eller mindre på land. Uti med det. Der er den fin, og den er fin. Oi, den er fin! Og den er skikkelig fin! Åhåhåhå! Oi, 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 det er 2 kilos. Jeg så han komme, og speedet opp, og han kom etter. Og så stoppet jeg, og han åpnet kjeften og gapet opp, og nå sitter han på, og han er svær. Han er dritsvær.
Han er dritsvær, for å si det mildt. Se på den der, da. Det er en 2 kilos igjen. Steikje meg, altså. 2 pluss, tror jeg den der må være. Se på den der. Den må være godt over 60. 65 kanskje. Han er ikke tynn heller. Holy moly. Holy moly. Dette kan være ny PB igjen. I så fall er det for 3. gang i år. Men han er sånn 2 kilos ish. Og kan fort være over. Han er lang, og han er ikke tynn i hvert fall. Han ser nå sliten ut, den her. Men jeg synes nå det var litt tidlig. Han er svær som fy. Er du klar for å komme i hoven da, kompis? Jeg har mine tvil. Der er han i hoven. Oi, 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 den er svær. Og den er svær. Og den er svær. Han er 2 pluss. Spørsmålet er bare hvor mye over 2 han er. Han er nødt for å være 2 pluss. Jeg vil komme meg litt lenger ut. Han blir med hjem, den der. Så det er altså ikke ofte at jeg får så stor fisk her i Rogaland. Og for så vidt ingen annen plass heller, for den saks skyld. Dette er altså fisk nummer 3 i år over 2 kilo. Så den her var veid inn på 2,1 til 2,2 ish, et eller annet sted imellom der. Det er ikke hver dag at jeg får en sånn en. Altså, det der er bare så ufattelig rått. Jeg så jo det der beistet komme bak flua. Jeg ser flua nå, jeg. Der ute. Jeg så at han kom opp bak flua. Jeg tror jeg speedet opp litt. Og så at han følte etter, rett bak flua. Sånn under en halv meter bak flua. Og når han gjør det, og du speeder opp, når du da stopper, og det gjorde jeg, så svømmer han jo egentlig rett på flua. Så jeg så flua, jeg så fisken, så det var en svær fisk. Jeg speedet opp, jeg stoppet, og så flua forsvant, og så bare ga et nedslag. Det er altså så rått. Det må bare oppleves. Jeg skulle så gjerne ønske jeg kunne fått filmet det og delt det med dere. For det er bare så ufattelig rått, og det tror jeg er noe du bare får på en måte oppleve når du fisker med flue, altså. Nå fant jeg en fin en i boksen. Der sitter den. Den er fin nå. Oi, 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 oi. Kilos må det være. Oi, oi, oi. Dette er en kubbe av en fisk. Dette jeg kan se. Der. Jeg tror den er ferdig. Oi, oi, oi. For en flott fisk. Oi, oi, oi. En kubbe av en fisk. 46 ish.
Og i meget god kondisjon, så han må være over kiloen, den der. 1,165. Flott kubba med fisk, det også. Nå stilner det jo helt, og det er varmt, og det skyfri himmel. Og det er jo bare helt nydelig å være ute på sånne sene sommerkvelder i, det er ikke sent ennå da, men klokka er snart 8:30, og det er 20 grader, og det blir bare ikke bedre enn dette, altså. Og når fisken biter i tillegg da, så er det jo bare helt magisk. Så du må være kjapp på avtrekkeren. Og gjerne gir det ganske hardt tilslag. Jeg gir jo ofte kanskje litt for harde tilslag da, men det er fordi jeg Der kom det en med kontant tilslag også, men han slapp for det. Han beit sikkert bare i halen. Det var en liten en. Der er det fisk etter. Den er fin nå. Han er der. Åh, det er snudd han. Der er han. Det er snudd han. Nei. Jo, han var etter igjen, gitt. Den der var nølende. Han var etter igjen. Ganske lenge. Se om han kommer en gang til. Ja, der kommer han. Åh, jeg tror det var en annen. Jeg tror det var en større. Han kom susende langt bak, og så helt opp i flua. Fasiken. Jeg tror den var større, faktisk. Det så ut som en kilosfisk. Hva er det for noe tull de holder på med? Der kommer den svære. Åh, han dukka unna. Han var etter, og jeg speeda opp. Han kom etter, han økte farten. Og så stoppa jeg, og så dukka han unna, gitt. Den gjøken. Det er kjipt når det ikke tar, altså. Det er veldig spennende, da. Jeg ser de komme, og utrolig fascinerende, dette her greiene her. Der var han. Steikje meg. Åh, knota med tilslaget. Det tror jeg var en fin en. Jeg hører stemmer fra stranda. Eller fra Frafjord, da. Bygda Frafjord. Det er litt forvirrende. Fjorden heter Frafjord, og plassen heter Frafjord. Oi, der kom den svære en. Men det er en lyr. Kanskje det som var oppe i stad også, altså. Ikke kjempesvær da, men det er en kilos lyr eller noe sånt. Man får ikke kastet inn i den kroken der. Nesten. Der var det en svær lyr, der var den igjen. Der var den. Å, dæven, den er svær! Det er lyr. Jeg har prøvd det flere ganger. Nå snakker vi 2 kilos lyr her, tror jeg. Den er litt vektig, han. Halvstor. Å, helsike. Det så dere, det plasket som var der.
Det var noe solid. Det er fin fisk helt her inne, altså. Den vil vi ha, vet du. Borti der, en plass. Kom an nå. Jeg trodde det var noe stort, men det var ikke det. Det var en liten tass. Hvis du kaster på den som vaka borti her, ja. Det var noen som vaka borti her. Det stiger den veien. Kan være det er litt strøm. Der var den. Der var den igjen. Oi, oi, oi. Eller kanskje det er en annen. Dette er i hvert fall en ok fisk. Jeg tror ikke det var den som vaka, for den så ikke veldig stor ut. Den her er da ganske fin, tror jeg. Kilofisk må være. Ja, det må det være. Det var definitivt ikke den som vaka, for den som vaka var rundt en halv kilo. Det er ikke denne. Denne er godt over det. Den her er sikkert over en kilo. Det er en flott fisk. Oi! Det er en skikkelig flott fisk. Der, den er blitt sliten. Ikke helt. Å ja. Den er fin. Oi, oi, oi. Den er kjempefin. Det må være godt over kiloen, faktisk. Det må være 1,2 den der også. Den må bli med hjem den nå, altså. Det er aldeles nydelig fisk, altså. Så fin som du kan få den. Det kan ikke bli så mye bedre enn det. En nydelig fisk på 50 centimeter. Her ser det. Ikke om dere klarer å se det, men det står 14,40. Det er nesten 1,5 kilo, det. Finn den! 14,40. Der er kobben. Ja, du har nok likt den her. Den får du ikke, den er min. 22,48. Og det er helt lyst. Det er jo helt fantastisk. Sånne sommerkvelder som dette her, rundt sankthans, det blir ikke bedre, altså. Så dette her ser jo ut til å bli en særdeles god avslutning på sesongen, da. Det er det allerede, på en måte. Om jeg ikke får noe mer i dag, så er jeg strålende fornøyd. Jeg har fått flere fine fisker i dag. En på over 2 og en på nesten 1,5. Det må være en ok fangst.
Det må være en fin avslutning på sesongen. Det var da en svær laks. Det er veldig mange som avslutter kjøresesongen sin ganske tidlig, typisk i mai, gjerne midten av mai eller noe sånt. Men her i Rogaland i hvert fall, så er det jo juni, mai, juni og for så vidt litt ut i juli. Beste tida, spør du meg. Gitt at det ikke blir sånn tropevarme, sånn som vi hadde i fjor, der sjøen basically stiger til nesten 20 grader i midten av mai. Da er sesongen egentlig blåst. Men sånn har det ikke vært i år. I år har det ikke vært så varmt. Og sjøen er nå rundt 14 grader, så det har vært helt perfekt hele mai-juni temperaturmessig. Det har vært mye grønnalger. Det er ikke så gærent nå. Det er vel også en svær laks. Så i år har vært helt perfekt værmessig og temperaturmessig. Og det går fint an å fiske sjøørret nå. Det har jeg bevist i dag, selv om vi er rundt sankthans. Og hvis ikke det blir veldig varmt, så kan den fortsette å fiske langt ut i juli også. Men typisk er på et eller annet tidspunkt så blir det jo for varmt. Sjøen kommer over 16 grader som regel, så blir det verre å finne fisken. Da går de dypere og kanskje lenger ut i fjordene. Men sånn som det er nå, så er det bare helt perfekt. For noen idioter. Bare padler rett inn der hvor jeg fisker, basically. Skremmer vekk all fisken min. Der er det noe på min flue. Hva kan det være? Det må være en lyr. Det er en torsk. Det er faktisk en torsk. Så her kommer de bare padlende rett foran der jeg, akkurat der jeg står og kaster. Har du sett? Nå har jeg sett det også. Det er første gang jeg opplever at noen padler inn rett foran der jeg står og kaster. For noen jævla kjøttuer. De er ikke norske, så jeg tror ikke de forstår hva jeg sier. Jeg vet da søren hvem som har forkjørsvei her, men man kan da ikke bare gjøre sånn. Yes? Yeah, you know it? Cool. Awesome. Ok, så av alle mulige ting så treffer jeg altså på 3 utlendinger her i Frafjord. Jeg tror det er polakker, hvis jeg skal gjette. Og så har han ene søren med sett kanalen. Det er jo litt kult. Men ærlig talt, man kan da ikke gjøre sånn, hæ? Bare padle rett inn der jeg står og kaster. Det kan ikke være helt innenfor, vel. Der ute kommer det nå en stim, en svær en, med makrell, tipper jeg. Makrellen er jo ikke noe særlig bitvillig da, men ok, jeg kan prøve igjen, jeg. Der kommer det i hvert fall en hel gjeng. De kommer rett mot meg. Ja, de er allerede der, faktisk. Ja, dette må være en svær stim.
Så må det være en eller annen gjøk inni der som biter på en chiggy. Nei, jeg vil ikke det, altså. Helsike. Slippery little suckers, hæ? Jeg tenker meg om, så er det vel akkurat omtrent på dagen 2 år siden jeg begynte å filme nå. For jeg hadde den første filmen jeg lagde, det var rett før jeg reiste til Nord-Norge for 2 år siden. Da var jeg en tur i Frafjord. Det var egentlig bare ute for å teste kamera som jeg akkurat hadde fått. Så da hadde jeg en tur i Frafjord, og det tror jeg var rundt Sankthans det også. Så da har jeg holdt på. Jeg har egentlig jubileum i dag, kan vi si. 2 års jubileum. Uansett om det blir mer fisk eller ei, så har jo dette vært en glimrende avslutning på sesongen med en 2 kilos, og en på 1,4, og vel så det, og en på, hva var det den siste? 1,2. Der var det noe som beit, tror jeg, før jeg begynte å dra. Hva er dette? Det er sikkert en lyr. Men det ble jo en veldig bra dag. Det er nå en torsk. Det er ikke noe alt å få torsk. Det er stort sett lyr. Men i dag har jo vært en strålende dag. Masse fisk. Unormalt mye fisk, vil jeg påstå, med så 3 stykk godt over kiloen. Og 1 over 2 kilo. Så det kan ikke bli så mye bedre enn det. Så da tenker jeg bare at jeg sier takk for i dag. Og dette er da slutten på vårsesongen 2025. Så går det et par måneder, og så ut i september så tenker jeg begynner å fiske litt igjen. Og da er det høstsesong. Den er litt kortere. Det er stort sett fra typisk midten av september til kanskje midten av november. 2 måneder. Så ses vi da. Det er ikke meg, den er svær. Helsiken. Hvis du likte denne filmen, bør du ta en titt på kanalen min. Svær følgefisk, ja! Helsiken. Og hvis du liker det du ser, så håper jeg at du abonnerer på kanalen og blir med meg videre på nye fisketurer. Oi, oi, oi. Jeg poster normalt et par nye filmer hver måned. Der har jeg den, vet du. Sjekk den da. Og de postes alltid på lørdagsmorgen klokken 8. Vi ses i neste film. Der!